Hei, velkommen til Brettspillene Dagras. Har du noen gang tenkt deg Roma, hvordan det ble bygd opp? Flere ganger, for Roma har jo falt også, og Roma bygges opp. Denne gangen så skal du faktisk hjelpe til å bygge opp Roma igjen. Og du må gjøre det beste for at du skal få favøren med Cæsar selvfølgelig, og få den beste byen til slutt. Så hvordan gjør du det? Jo, jeg skal vise deg ved hjelp av denne fantastiske esken her, som ligger på bordet. Veldig innbydende forside. Ser. Glory to Rome. Fantastisk kul forside. Se på baksiden. Det sier masse spennende som spiller. Viser jo alt samme som finnes av komponenter. Og forteller deg alt hva det handler om. 64 etter Kristus. Rome er i blablabla. Tre setninger om spillet og hva det handler om. Resten er sitater fra folk. Folk er skikkelig lyst til å spille her når du vet alt det her. Hæ? Ikke heller. Men heldigvis så er det noe mer enn bare eska. Jeg skal vise deg litt hva Glory to Rome egentlig går ut på. Glory to Rome er nemlig et kortspill. Men det er ganske komplekst kortspill faktisk. Selv om det er komplekst, så er det likevel enkelt å forstå. Men det er komplekst. Det som gjør det litt komplekst da, det er egentlig alle valgene du har, for du har veldig mange valg på din tur. Men allikevel så er det så enkelt å forstå, for valget du gjør, det er så enkelt som å bygge noe, eller bygge på noe. Så her har vi da massevis av kort, alle sine farger. Og så har vi en enkel liten forklaring på hvordan spillets flyt er. Du ser jo innflytelse, nei, vent litt, pil opp der, structure, craftsman, think, der, hånd, ok, her, nei, ok, vi kutter den. Det eneste du trenger å tenke på er denne. Denne viser alle handlingene dine, og den har fire punkter som viser hvor du skal sette tingene. Så, hvis jeg nå, for min tur, så har så mange kort på hånd, jeg velger da å spille en laborer, en gul kort, ned sånn. Så nå kan alle andre som vil gjøre det samme som meg. Nå er det som er lederen av denne runden. Jeg er startspiller med andre ord. Lederen av denne handlingen her gjør at jeg kan ta en ressurs fra midten og legge under mitt forråd her. Og alle de andre som også har valgt å følge med kan gjøre det samme. Det er så enkelt jeg egentlig spiller her, men dette er jo bare en handling av mange. Vi har tenkehandling, du kan trekke nye kort og følge opp hånda di. Du har legionær, som gjør at du kan kreve ressurser fra andre spillere. Du har patron, altså innbygger, som kan skaffe deg flere klienter som hjelper deg å bygge videre styrken din. Du har en craftsman, eller håndverker, som gjør at du kan bygge nye bygninger. Og du kan fylle på nye bygninger fra hånd. Så har du arkitekt, som gjør akkurat samme som byggmesteren, men du kan ikke spille råvarer fra hånd, du må spille de fra forrådet ditt. Og så til slutt, merchant eller handelsmann, som gjør at du kan flytte ting fra forrådet til velve, som også er verdpoeng. Bygninger du gjør, kortene er nemlig flere personer. Så det kan være til venstre her, så har du klienten, det vil si at du kan spille denne handlingen her hvis du legger den som en klient. Se, laborer, klient, ganske niftig. Eller, du kan være rubble, altså murstein eller stein. Sånn, som forrådet ditt. Veldig fint. Eller velv, da bare snur du opp ned sånn. Til slutt så har du antall innflytelse du har. Da snur du kortet opp ned. Det er den. Nei, du snur ikke det kortet opp ned, men det er samme prinsippet. Det er den du får da. En mynt. Så, hva gjør man med spillet her? Hensikten er jo å bli den som har flest innflytelse til slutten av spillet. Og spillet er ferdig straks den trekker munka går tom. Eller at du har fylt opp et krav. Etter kortene. Kravet kan være at du skal bygge, eller ha en av hver klient-type som finnes, så det er vel 6 eller 7, altså 6 stykk. Og samtidig ha bygningen som krever at du har en av hver. Og så er det også noen andre krav avhengig av hvilken versjon du spiller av spillet, for det finnes dem i flere versjoner her. Du har Imperium Romanum og Republikum Romanum, som på en måte er den snille og slemme utgangen av spillet. Men du bygninger, som ligger her, da får du på en måte midten av kortet som sin effekt, hvis du blir ferdig med bygningen da. Og så tar du på en måte fra grunnsteinene fra et annet sted her. Så bygningen gir deg en effekt,
som hjelper deg videre å spille. Og når du i tillegg blir ferdig bygget, så får du enda mer innflytelse, som da hovedmålet i spillet, i tillegg til det du har i velvet ditt. For alt som i forrådet, det flytter du i velvet ditt, og klientene hjelper deg å gjøre mer av disse handlingene her, og mer ting fra hånd, og følge så mye som mulig. Og det veldig viktig del av spillet her, det at startspilleren lederen, og da kan du velge med å følge. Men for å følge en handling, eller lede en handling, så må du spille et kort fra hånd. Det kortet du spiller, det får du ikke brukt til noe som helst annet. Det bruker du, og så det borte. Det kommer ikke tilbake til spillet igjen fra trekkpunka, den snakkes ikke om igjen. Og når du har brukt kortet, så går det til midten her. Da det kun den nederste delen teller, og så er det good. Så hele funksjonen på kortet her har blitt redusert. Alt i midten her borte vekk. Du kan kun få gåvaren, eller få til sin klient tilbake igjen. Ellers er det ingenting nytte. Så nå tenker vi om hun, hvilket kort skal du offre? Skal du bruke kortet nå til å følge en annen sin handling? Skal jeg spille en merchant-handling nå? Eller skal jeg kanskje spare det kortet her, så jeg kan senere bygge kortet? Eller skal jeg prøve å spare kortet sånn at jeg kan få det i min stockpile? Sånn at jeg senere kan legge det i velvet mitt for 3 poeng. Det er veldig kraftige valg å velge, og du har bare så mange kort på hånd, 5 stykk. Jeg er sikkert klar å øke det, men det er begrenset uansett. Og skal du bruke det til det ene, eller skal du bruke det til det andre? Hele tiden sånn indre kamp du må tenke på, så må du også alltid tenke på hva de andre motstandene dine har. For legionæren, han er så frekk at han stjeler råvarer fra naboene dine, og i tillegg så får den fra midten. Du stjeler ikke selvfølgelig, for Roma trenger den råvaren der, så du donerer det bort. Det var litt sånn tilfølgelig fikk ting. Så eksempelvis da. Dette er lederen. Han skal da velge om han skal lede eller følge. Så han sier at, jo, jeg skal lede med en kvartsmenrolle. En kvartsmen, sier han. Nei, han her har ikke lyst til å spille, eller kan ikke spille. Det er litt forskjellig. Han velger å trekke opp kort til hånda si. Så, han tenker. I stedet for å følge, så tenker han. Tredje mann her. Han sier at, jo da, jeg er med på en, følg med på den. Ok, da tar han her. Han bygger da en tempel fra hånda si. Og tar grunnmuren til tempelet, sånn. Han krever da 3 råvarer til for å gjøre det. Han her gjør ingenting, for han tenkte bare. Siste mann, han tar også og bygger noe. Han bygger et bath, og tar seg av murstein, råvaren, sånn. Og så går disse her til midten, det som samler forråd. Og så går lederen videre til neste. Nå har han fått en ny kort på hånd. Så han vil da velge å ta en labor-handling. Rød mann, han har ikke lyst til å ta labor-handling, så han tenker, men han har nok kort på hånd, han trenger flere, han tar en jack, en joker på hånd. Så kommer tredje mann da, som nå er sin siste runde, en ny runde. En laborer, nei, han tenker han også, og trekker opp til fulle hånda si. Så flyten i spillet er egentlig veldig enkel. Du gjør en handling, resten kan følge eller ikke. Og så kan de gjøre en handling, og du kan velge å følge eller ikke. Når alle disse her er borte vekk, disse grunnsteinene, så er spillet ferdig, eller når trekkpunktet er tom, som sagt. I tillegg så har du sånn spesial kort som sier at du kan slutte å spille på en annen måte. Sånn her, det fine tempelet her, det kan gjøre at du har flere kort på hånden enn det til at det her er kjempekraftig å ha. Fantastisk godt kort å ha. Masse valgmuligheter på hånden da, fordi du har bare eksempel kort. Så, Glory to Rome, det er et lite spill. Det kommer i en sånn lite eske som du så. Men det er så stort, det er så mye valgmuligheter, det er ikke måte på egentlig. Og så kan du spille opp til 5 spillere. Og det tar ikke særlig lang tid, for det er en handling i tomannsspill gjør like mye nytte som en handling i femmannsspill. Du kan ikke gjøre færre eller flere handlinger på turen din, samme mange spiller du er. Det eneste er at det er veldig litt mer utfordrende med 5 spillere, og du kan være noen som tenker litt for langt og ser på de som er over bordet og så, ja, sånne ting. Mer taktikk og fiendskap i femmannsspill enn med tomannsspill. To-mannsspill har jeg prøvd, det er ikke fullt så spennende som 3-mannsspill, og 4 og 5. Faktisk er det helt bredere med flere spillere enn bare 2, synes nå er da. I hvert fall det er erfaringen jeg har hatt. Men så er det en liten ting til da. Noen er ikke så veldig glad i stilen her. Dette er den nye utgaven. Bare sjekk de flotte og simplistiske tegningene her. Du ser latrine. Det er en utedo med hjerte på. Veldig enkelt å se hva som er hva, fargen viser godt med godt fram, herbal, ja, jeg synes det er lekkert, og kan, ikke sant? Det er fint, fint spill. Tydelig og fint, veldig simplistisk, men noen er ikke så veldig glad i det her, noen synes det er litt kjedelig, så
De liker best den originale utgaven. Som ser sånn ut da. Sterke farger og mynter her og en vannmølle med noe tekst og noe. Her var litt labor cross, men jeg synes det støy. Også ser du her nede, så er det de type materialer du får da. Som dette her. Jeg synes dette er for veldig støy. Noen liker det, og jeg er ikke fullt så fan av det. Det er tegnefilmaktig og useriøst og vanskelig å følge med, men se på dette her. Åh, deilig, deilig. Men det er noe min smak. Jeg får lytte her, spille her. Med disse to utgavene så er det enten elsker eller hat. Du liker enten en utgaven eller den andre utgaven. Så hva synes jeg da om Glory to Rome? Well, dette er et fint spill. Det er ikke verdens beste, men det er heller ikke dårlig. Alldeles ikke dårlig. Og så mye valg som du har, så kan du spille om igjen og om igjen og om igjen. Og det er for det som er dypt og føles nytt. Og hvis du spiller med folk som har spilt det før, så er det enda vanskeligere igjen for å vinne. For du føler du skikkelig har en utfordring mot deg. Så Glory to Rome, det er absolutt verdt å ha i sammenheng. Men det kan være litt sånn tungvint å komme inn i først til å begynne med. Og vanskelig å klare til nybegynnere. Og det ser litt sånn komplekst ut egentlig, men det er ikke det. Det er gjør en handling, følg en handling. Enkelt som det. Men allikevel, spill to ganger, og du er inne i det. I hvert fall en gang, så er du inne i det. Andre ganger, da er du klar. Da er du nesten proff. Glory to Rome, det skaffer deg det, altså. Det er fint.